den tar vi. Jo, vi får bare ligge etter en stund, og så følger vi med på den. Den typen kjøring vi ser her, den er livsfarlig. Og der er kanskje høyre, ja. En mann i bil. Ja. Hei, sånn. Du kjører veldig fort. Du kjører veldig fort, og du har en veldig aggressiv kjøreadferd. Du ligger alt for tett på trafikken foran deg. Og du foretar forbikjøring på høyre siden. Nei, men det er greit. Har du førerkortet med deg? Du sitter med mobilen i fanget. Bilbeltet har du ikke riktig på deg. Hans kjøreadferd er aggressiv i seg selv. I tillegg så framstår jo fyren ja, ganske høyt oppe, egentlig. Og bare ut fra det så mistenker jeg allerede da at her kan det være ruspåvirkning. Er det din bil? Nei, har du vognkortet til bilen med? Tror ikke det? Nei. Han hevder jo bare at de andre kjører for sakte. Det er derfor han måtte kjøre forbi på høyre sida. Okay. Kjører sakte. Alle kjører jo sakte i forhold til deg når du holder tempo der. Marius og Håvard får også inn opplysninger om at mannen tidligere har utført vold mot politiet. Tenk litt HMS også. Her blir det raskt tydelig at dette er en person vi må være litt ekstra på vakt for. Yes. Vi skal altså ha en sånn spyttprøve. Test også. Vi gjør ikke det. Da kommer det til å bli blodprøve. Ja, du har jo DNA. Jo, vi har det. Det er ikke det. Vi skal ikke ta DNA. Vi skal sjekke om du har narkotika i kroppen din. Dere kan ikke bare stikke ting i kroppen din. Jo, vi kan. Trenger ikke skjellig grunn til å ta en rusprøve av deg i trafikken. Ja, stikke en balltropp i det rævet på folk uten skjellig grunn. Bare gå på banen og gjør det. Bare fordi du mistenker. Stikke en balltropp i rævet på folk. Hvorfor er det ikke at dere står og gjør det? Det er en rustest. Prøve ting av meg? Jo. Nei. Hvis du ikke ønsker det, så blir det blodprøve. Jeg nekter det også, men ta den jævla testen. Ja, da tar vi den. Bare kjør med lopp. Og hvis det ikke blir noe utslag på denne her, så blir det ikke noe blodprøve heller. Jeg er helt sikker at dere gjør det her, mennesker. Bare putte ting i kjeften på dem. Det er ja. Koronavirus, for å si det. Ja. De der, tre overflatene der, de kommer til å skrape på innsiden av munnen din. Bra, men det her var jo tortur også. Det er ikke mye tortur, dette her. Da har du lite respekt for de som blir utsatt for tortur her i verden, hvis du ser på det her som tortur. Da åpner du munnen din, og så kommer jeg til å pike på innsiden av kinnene dine. Trykker start. Om 8 minutter så har vi svar klart på om det er påvist da noen rusmidler utover alkohol i kroppen hans. Da finner jeg frem et helt vanlig alkometer, og bare for å sjekke om han har drukket noe alkohol i dag. Ja, for den sjekker jo ikke alkohol. Den finner den. Det er helt vanlig. Jeg gjør det. Trekker pusten. Og så blåser jeg alkometret. Du må blåse. Det er nytt trykket. Trekker pusten og blåser. Og blås. Bare fortsett. Ja, det gikk faktisk. Idiotiske dritt, ass. Ja, da. Den er null. Det er bra. Det liker jeg å se. Den er null. Du skal vise deg frem med alle mulige tester du har. Hva er neste du skal komme med? Den må ha ikke noen tester. Skal du ta fuksa og vise at jeg ikke har noe på kroppen nå, eller? Nei, det... Skal du få slippe? 12-åringer? Ja, jeg har jo kommet inn hjemme flere ganger. Du går og ransjekker folk i rassene for at de gjemmer til. Skjerp deg, hva gjør du? Når han kommer med sånne kommentarer som det der, så viser han jo ganske klart og tydelig at han er ikke mye interessert i å samarbeide med politiet. Da har vi jo svaret klart på denne spyttprøven om et minutts tid, da. Vi får jo se hva det blir. Hadde han noen prikker? Tre. Aha, tre, ja. Ja. Så får han 3 for hastighet, og så får han 3 for avstand til forhåndkjørende. Ja. Da oppe i 9. Da ryker førerkortet. Jeg gjør det. Vi ser her, da. Utslag på kokain. Nå la han ta en god tratte. Han vi står med her får utslag på kokain, og det begynner å bli ganske dårlig stemning her også. Så vi trenger bistand til intransport. Ettersom han både holder for kort avstand til trafikken foran, kjører forbi på høyre siden og kjører for fort og har prikket fra før, så mister han førerkortet i tillegg. Var det du het? Ja. Da er det sånn at testene du har tatt, de har gitt utslag på kokain. Og med bakgrunn i det da, så er du nødt til å bli med politiet igjen. Men jeg har ikke tatt med kokain. Nei, det er godt mulig. Ja. Men jeg har vært i nærheten av andre som har tatt, men jeg har ikke tatt noe selv. Ja, det hjelper ikke hvis du har vært i nærheten av. Dette her er sånn apparat som viser at dette har du i kroppen din. Kom vel med en unnskyldning om at han har vært i nærheten av noen som har brukt dette stoffet, og ja, den
har jeg vanskelig for å tro på, for å si det sånn. Det der er ikke det. Ja, men det er derfor vi skal inn og ta en sånn. Men jeg sitter jo ikke tid. Nei, men det må... Jeg har ikke tid. Det, du har ikke lenger noen valg. Hva faen skal jeg gjøre med bilen min, liksom? Nei, den henter vi noen, så den får vi teva. Nei, jeg har ikke råd til det. Fikk på. For den dumme mennesken der. De psykopatene som går ut og skytter folk, det har ikke tid til de. De arresterer ikke de. En sånn småting som går der og ødelegger folks liv. Dette er jo en klassisk bilfører politiet ønsker å ta. Han kjører aggressivt, og han er ruset. Han sier det er ikke håndbrekk på han. Han har oppført seg relativt greit overfor lege og gjennom blodprøvetakkinga. Men når han blir informert om at også kjøretøyet hans er blitt avskiltet, da fyrer han litt på alle pluggene sine, kan du si. Tango 38 i arrest. På grunn av mannens truende adferd fikk vår fotograf ikke lov til å bli med inn i arresten. Vi er til slutt mellom 6 og 8 mann som står rundt den, men han nekter også å roe seg. Da. Og med bakgrunnen i hvordan han er og oppfører seg overfor oss og kommer med trusler og sånn, så blir han jo... Også da anmeldt for forulemping av offentlig tjenestemann i arresten. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!